Jeg har vært hjem til deg i Trondheim og laget 40 spørsmål in your mansion. Mm-hmm. Og det var hyggelig, var det ikke? Ja, det var koselig det. Ja, det var det. Så jeg får se på det her. Hey, fucker! Hallo. Er du klar for 40 spørsmål? Så klart som jeg aldri har vært før. Og nydelig. Første spørsmål her. Kan du gjøre hele dette intervjuet på trøndersk? Ok, jeg skal prøve. Thank you, God. Hvorfor flyttet du til Trondheim? Fordi Anders har barn her. Hvor mye koster dette huset? 8,5 millioner. Er dette soverommet rett fra meg? Det, ja, det er soverommet. Er det for noe? Har du klesskapet her, Rina? Få se på det. Walking closet, sånn som du alltid hadde gjort. Oh my God, I have a walk-in too! Kom inn. Ikke gjør så utrolig mye. Unnskyld. Ok, hva er det dyreste klesplagget her inne? Dyreste klesplagget må være bunad. Hva er det styggeste plagget her inne? Det må være harnessen min, som jeg bare bruker på gate. Å, herregud! Ok, hvor er det dere har hyrdestund oftest? Er det her? Å, Gud! Det er der, ja. Det er det jeg tenkte meg. Hva har du i nattbordskuffen? Få se. Det er altså alltid som vi kjærer på. Her har vi en iPad, og så har vi litt sånn. Og så var det... Hva var det? Den rød? Ok, hvor mange har du ligget med? Kanskje 40. Hvor mange kjendiser har du ligget med deg? Kanskje 5. Fortell oss en hemmelighet. Første gang jeg var full var jeg over 13 år, og da ble jeg tatt av politiet. Du er jo et vrak. Men hva er det der for noe? Er det? Det er Isak og Even. Oh my God! Som jeg samler hver dag. Er det bad der også? Ja, kaktus, badekar, servant med kaffe, som vi drikker av for morgenen når vi våkner opp. Men får du plass i det badekaret? Ja, det er dritstort. Ja, du får plass. Vi får plass. Da får jeg også plass der da. Kom inn. Jeg vil se andre etasjen nå. Ja. Nå er det opp en trapp. Bare hopp litt oppover, så du får litt workout. Ikke hoppe sånn! Hva er favorittingen din i hele mansion? Lampa der. Tom Dixon, dritdyr. Hva er det siste bildet du tok på bilen? Bildet av den stolen her. Ok, hvor mange ganger har du hatt hemorrider? Vent da, jeg skal ta det litt mer sånn selvsikkert. Men Morten, hvor mange ganger har du hatt hemorrhoids? Har det hele tiden. Har du det? Når var du sist hos legen? Alt for lenge siden. Da må du ditt og sjekke høla i rasshøla. Kan jeg se inni kjøleskapet ditt? Mye jus, det er deilig. Litt pepperkakke på toppen og tørkerøl. Ja, og ikke minst... Poppers. Poppers. Men hvor sitter du når du blogger? Da sitter jeg enten i Mauritius eller i Oslo, for det har jeg gjort to ganger i mitt liv. Hvilke kjendis ville du hatt som nabo? Sarah Jessica Parker. Favoritt-trønder? Lisa Tønne. Hvor bitter er du på meg og Jørgine sin suksess? Ganske. Hvem skulle du ønske at du var i Kjendis-Norge? Atle Pettersen, bare for at han har så jævla bra kropp. Oh, Therese Johaug eller Marit Bjørgen? Marit Bjørgen. Har du noen gang blitt kjeftet på jobben? Sammen med deg, for at vi ikke klarer å ta ting alvorlig. Vi snakker for høyt da. Ja. Hvor mange følgere håper du på at du får på Instagram i løpet av livet? Det holder da. Det holder nå, det sa du når du hadde 10.000 og hadde 9 uger på ved. Hvis du ikke hadde vært kjendisjournalist, hva ville du vært da? Psykolog. Jeg ser at du har dratt med deg kurskinnet helt fra Oslo. Selvfølgelig. Du trodde at det var dyrt design. Det er egentlig et kurskinn fra IKEA som koster 5,99. Leser du om deg selv på internett? Nei. Lurt. Har du slettet noe på Instagram før? Det var det bildet jeg sendte til deg, spurte om jeg var inne for å poste, og du sa nei. Ja, men det står jeg veldig for den dag i dag. Har du noen skjulte talents? Ja, vil du høre? Ja, gjerne høre. Hva er det du skal høre for nå? Og tusen takk til deg, Morten Hegseth. Herre freden, ja da. Hvor god selvtillit har du? God selvtillit, ikke så god selvfølelse. Hvem ser du opp til? Det er litt flert å si det, men Hanna Amanda i Sverige. Ja, men det skjønner jeg. Men nå er det veldig varmt her. Jeg svetter, så nå har jeg lyst til å dra. Men tusen takk for at du fikk lov til å komme. Veldig hyggelig å ha deg her. Hvordan trives du i Trondheim? Jeg skal flytte hit. Godt en smell, og ikke klart å snakke trønder i hele intervjuet. Det var så koselig! Ja, levde huset opp til forventningene. Først og fremst, Morten, altså det huset ditt er... It's amazing. Takk skal du ha. It's a little mini mansion. Ja, det er trivelig. And it costs $8 million. Ja, det er ikke $8 million. Eller oppgjørende ikke der i hvert fall. Ja, 8 millioner kroner. Blandet med billig kurskinn og dyr lampe. Rett og slett, så du koste deg der. Det var veldig normalt. Det er hyggelig å gjøre. Det var koselig det, Vegard, at du var og spurte meg 40 spørsmål, så tror jeg at vi får jo håpe da på at det blir 40 spørsmål hjemme hos deg i leilighetet. De stokker snart. Å, fy faen, jeg må rydde som et helvete, kjenner jeg.